Nei, god dag. God kveld. Restaurant 449. Vær så god, stig på. Tusen takk. Det er hovmesteren står der borte. Nei, men i all verdens land og rike. Se her, ja. Velkommen. Tusen takk. Du får bare se deg rundt, og så skal vi vise deg til bordet deres ved høvelig anledning. Da kan du jo snu deg rundt, og så kan du starte her. Her ligger det da regnvasketøy som gutta har fått vasket i løpet av dagen. Ja. Og her er vi da i gang med at matchtøyet foran morgendagens kamp er begynt å leides opp. Bortsett her, da er vi over på det store, da er vi over på restauranten. Da tror jeg hovmesteren skal forklare litt, jeg bare jobber i døren. Du får gå i detaljer, men hvis du ser bort her nå, så har vi altså brød og pålegg. Dette gutta er veldig glad i. De kommer her 12-15 stykker hver kveld, og koser seg gluggjørn. Skal ikke mer til, men de synes det er koselig. Og bli mette. Og godt, og bli mette. Og det er fint. Og så har vi litt sånne... Du kan sitte gutta litt her og småprate litt, mens de spiser. Vi ville gjerne hatt noen flere bord her, men fagmøbler har ikke fått levert enda, dessverre. Så har vi en liten uteservering da, for de som liker å ha litt frisk luft. Vi har en uteservering, og det er klart, det er fantastisk, men vi skulle gjerne ønske oss litt større og flere bordet på uteserveringen, for nå begynner det å bli varmt på dagtid i hvert fall. Nå er dette stort sett åpent på kveldstid, altså det går greit. For mye det går, da. Oi, lala. Kveldsmat. Likker du deg kvitt i morgen? Du skal bare ta med oss denne bomben. Det er faen noe dårlig idé om her. Emilier, går det bra? Åh, han tok jo noe av. Takk, Terje! Nei, men jeg skjer da. Har du sett da? Dette er helt nylig. Terje, vi måler opp litt her. Men det er konkurs, og vi antar de som avvikler driften nå etter i dag, så er det slutt fra den morgenen. Det er skjønt. Og sånn er livet. Det blir ikke så mye bra på det opptaket her nå. Jeg vet at alle er på samme tølgering også. Gjønn sånn høyde, det var ikke lov. Gjønn sånn høyde. Gjønn sånn høyde. Du har aldri bestilt bord, så du ikke sitter ved feil bord nå, ja. Nei, det var riktig bord her. Hovmester, skjønner du, han har brettet litt her. Så du ikke sitter på hette inn, da. Ser litt sånn, ja.